Og valget, da må jeg forklare valgsystemet først. Det 450 plasser i parlamentet. 225 velges i enkeltmannskretser, lignende det britiske valgsystemet, first past the post. Den med flest stemmer i hver valgkrets blir valgt. Enten det 70% eller det 12%, som en av de andre får mindre. Den andre halvparten proporsjonalt valg. Det ikke som i Norge, hvor det fylkeslisting. Det som i for eksempel Nederland, hvor vi har en nasjonal valgkrets, og hvert parti har en liste som da får valgt inn folk fra. Og det en 5% sperregrense for å komme inn i dette proporsjonale valget. På grunn av okkupasjonen av Krimhalvøya, og deler av Donetsk og Luhansk, så ble enkelte plasser stående tomme på ubestemt tid. Så det var bare 423 av de 450 plassene som faktisk er fylt. Hvordan gikk det? Valgresultatet ble som følger. Folkefronten, som partiet til statsminister Yatsenyuk, ble størst med 22,17%, og de fikk 82 plasser i parlamentet. De kom et knapt hestehode foran Petro Poroshenko-blokken, partiet til president Poroshenko, som fikk 21,82%. Men fordi de vant veldig mange flere enkeltmannskretser, så har de blitt det største partiet i parlamentet med 132 seter. Hvis det hadde vært 450, så hadde de ikke hatt flertall, fordi det nå 423 totalt, så har man flertall med 212, og disse har 214 til sammen. Så de partiene har et knapt flertall, så lenge de siste 27 plassene ikke er fylt. Selvhjelpspartiet, som partiet til, nå husker jeg ikke om det nåværende eller tidligere ordfører i Lviv, neste by, husker du det, Nikolaj? Nåværende. Ble kanskje noe overraskende, tredje størst, nesten 11%, 33 plasser. Opposisjonsblokken ble fjerde størst, med nesten 9,5%, 29 plasser. Det radikale partiet, som det mest høyrepopulistiske av de partiene som kom inn, nesten 7,5%, 22 plasser. Fedrelandspartiet, partiet til Julia Timosjenko, gjorde det overraskende dårlig. Kom så vidt over sperregrensa, med litt over 5,5% på 19 plasser. Tilsammen fikk disse litt over 3/4 av stemmene, og 317 plasser. Andre partier fikk 22,5% i det proporsjonale valget, og de fikk 10 plasser. Så var det også en rekke uavhengige kandidater, nesten 196, som ble valgt inn fra enkeltmannskretser. Disse uavhengige kandidatene mer eller mindre uavhengige av nåværende og tidligere partier. Mange av dem vet vi tilknyttet Poroshenkos parti, og mange av dem var tilknyttet det tidligere Party of Regions, regionpartiet, partiet til tidligere president Janukovic. Hvis man skal forsøke seg litt sånn underaktig, og plassere dem på en skala fra venstre til høyre, som kanskje mest relevant i forhold til synet på konflikten med Russland, konflikten i øst, så har du opposisjonsblokken, som fikk nesten 10%, som kanskje de mest, jeg vil ikke si pro-russiske, men minst anti-russiske. Så har du Poroshenko-blokken, presidentens parti, og Folkefronten til statsministeren, som sammen med Selvhjelpspartiet selvfølgelig klart antirussiske, men som har sagt at de ikke ønsker å løse konflikten militært. De ønsker ikke militære midler å ta de okkuperte områdene tilbake. Det har vel dermed Fedrelandspartiet antydet at de ønsker, altså til Julia Timosjenko. Det radikale partiet en litt, skal vi si, usikker størrelse. Man vet ikke helt hva de står for, men de anses som høyrepopulistiske, og helt klart ikke med så mange antirussiske stemmer. Du har nok plassert den der.
usynlige forhandlinger i forhold til regjering, så snakker man om presidentens parti, statsministerens parti, ordføreren i Lviv, sitt parti, som til sammen har et solid flertall, og man ser da også at det er en ukrainsk politikk, relativt sentrumsorientert regjering, som vil bli det sannsynlige utfallet. Det andre man kan se er at de mer pro-russiske partiene, som jo regionspartiet fikk jo, og Janukovic fikk jo halvparten av stemmene sist, men de er nå nede på ca. 10%. Og det kan kalle ytre høyre, Svoboda og høyre sektor under sperregrensen, og det eneste som kan kalles høyrepopulistisk som kommer over sperregrensen er det radikale partiet. Så du kan si de ekstreme sidene i politikken gjorde et relativt dårlig valg. Og det er vel egentlig det jeg har å si til, om det. Vi tar jo noen dialog og spørsmål fra salen og kommentarer og alt mulig fra senere, så da tror jeg bare jeg gir ord til deg. Du må gjerne kommentere på dette også. Det som er egentlig det som er viktig å huske på er at man er vant til å snakke om partiorganisasjoner og på en måte en forankring av disse partiene som er litt uavhengig av ledere og nestledere og sånn. Her er det et politisk landskap som preges av enkeltmennesker som har en gruppe med mennesker rundt seg som til enhver tid vil mene det som lederen ønsker de skal mene. Og det er det at du har ikke noe sosialt en ny tettere tilknytning til Vest-Europa. De så på Sovjetunionen som en trussel, mens Øst-Ukraina, som også ble en del av Sovjetunionen, så på kommunistene som noe som reddet dem fra nazistene under andre verdenskrig. Så du har et veldig, veldig klart skille der. Og veldig mange russere flyttet også inn i Ukraina under Russland på 30-tallet, hvor veldig store områder av den ukrainske landsbygda ble lagt brakk. Så du har hatt også en innflytning av mye russere inn i Øst-Ukraina. Jeg vil også bare være enig med det du sa om nasjonalismen. At Svoboda, som var veldig stor under sist valg, ble kanskje mer sett på som et protestparti. Det var de som snakket sterkest imot russisk og russisk invasjon i Ukraina, og fikk ganske mye oppslutning. I dette valget så var ikke dette så mye en issue, og de forsvant ut av parlamentet. Så, ja, det er et par andre ting jeg kan kanskje ta. Skal vi fortjene hvert? Anna, er det noen? Nei, jeg opplevde at altså Donbass, det er en tredjedel, det er to fylker som ligger helt øst i Ukraina, nettopp Luhansk og Donetsk. Cirka en tredjedel av det er okkupert av disse opprørerne, såkalt opprørerne. I det området så er cirka
underkant av 60% av befolkningen er etniske ukrainere. De lever stort sett på landsbygda, men på grunn av russifiseringen som foregikk dels på 30-tallet og på 50-tallet, så ble det føst inn med russere som stort sett da bor i byene. Mens 70-80% i dette området snakker da altså russisk. Bare sånn til det klart. En annen ting er når man snakker om dette med etnisitet, det som er på en måte litt som jeg litt opptatt av, det det med den der pulveriseringen som Russland da står bak gjennom en voldsom propaganda, med da på en måte å tåkelegge hva som egentlig skjer her. Sånn. Det klart at det som viktig å forestille seg, at folk i Ukraina veldig fattige. De faktisk fattigere nå, på grunn av den lave valutakursen, enn de i Moldova. En gjennomsnittlig månedslønn i Ukraina på 170 euro. Det har vært vanlig at når det har vært valg, så har de rike betalt for å få folk til å komme og stemme på dem. Mer penger. Under valget som var nå, som var tydelig også de ulovlige valget som var nå i de okkuperte områdene, så ble det satt fram store vogner med grønnsaker som folk skulle komme og hente. Så jeg tror litt at når folk så fattige også, så det klart det andre ting som betyr noe. Det som også veldig viktig å få med seg her, det at det klart vi har vært under veldig russisk innflytelse i øst. Folk ser stort sett på russisk fjernsyn. Mange er ikke, hva skal jeg si, spesielt om seg. De har ikke reist så mye ut. De har ikke råd til det. Det å reise rundt på en sånn slags stansesreise, halvår med ungdom, sånn som vi gjør nå. Ingen gjør det. De lever inni denne russiske boblen på en måte. Bare da utsatt på denne voldsomme russiske propagandaen som har foregått nå i altså i hvert fall et år, og egentlig kanskje før den tid. Så folk har kanskje litt forkvaklet også med oppfatning om dette her sånn. Du kan se folk som legger seg ned og kneler og sitter og gråter over at nå skal fascisten i Kiev komme og ta dem. Men det som er poenget mitt, som er veldig viktig å få frem, for når man snakker om nettopp dette, at det er en etnisk konflikt eller ikke. Den hviterussiske presidenten sa for bare en snau måned siden, dette hadde aldri kommet så langt hvis det ikke var for Russland. Det er Russland som hele tiden sitter bak og dirigerer den trådene, og sørger for at denne borgerkrigen kunne gå så langt. Og jeg vil gjøre oppmerksom på en ting. I april, etter at Maidan var over, i de mest, skal si, ekstreme pro-russiske områdene, så var faktisk i Donbass og Donetsk, så er også det Kiev International Institute of Sociology, som gjennomførte en stor undersøkelse i dette området. 70% og 8, eller 72% og gjennomsnittet på rundt 65% i disse to fylkene var imot opprørerne. De ønsket dem ikke. Og likevel så gjorde det. Det man også skal legge merke til at opprørerne stort sett, alle lederne, ingen av dem var folkevalgte. Ingen av de folkevalgte organene i disse områdene støttet opprørerne. Dette var i senesatt av GRU, og selvfølgelig av noen lokale som syntes at dette var en god idé. Samtidig som de kunne tjene noen penger på dette, for det er veldig mye i Ukraina også. Det er en korrupsjon som ikke er til å fatte. Den er overalt. Det foregår når du skal på sykehus, når du skal få et lite løyve. Hvor som helst så er det. Folk har en helt annen forståelse av hva som er rekt og galt. Jeg har en gang uttale her på klager. Men det er i hvert fall poenget mitt å si de hadde ikke noe flertall, disse opprørerne. Det er en liten klikk som egentlig gjorde dette. Det var et kupp, akkurat som det var et kupp på Krim. Jeg er ikke i tvil om, det er litt interessant å se hvor geografisk disse tingene henger igjen da. Det er jo ikke så mye andre steder enn hans grenser, det er så veldig mye andre steder gang, så det sier jo litt om hvor det kanskje danner fra også. Men poenget er at det som er på en måte bakgrunnsforståelse, altså hvis man ikke tar inn at man på en måte har forskjellige oppfatninger, det var det som var det opprinnelige spørsmålet, hvilken vei vil Ukraina gå, det kommer litt an på hvem du spør. Og det er en grunnleggende utfordring for nasjonen Ukraina, at hvor er vi, hvordan forholder vi oss til vår historie, hvem vil vi være, hvor skal vi gå, det er man ikke enig om. Og det er et problem uavhengig av at Russland blander seg inn i det, men altså det er en forutsetning for at det skal være noe å blande seg inn i det også. Jeg tror at de tingene henger sammen, men jeg helt enig i at det som er et hovedproblem i dag, er altså ytterligere aggresjon inn i Ukraina, snarere enn at det er disse motsetningene som skaper dette.
det er det, det som er kjivet til problemet som er der. En lydraskert ditt på bare lasten. Jeg lurer på ikke stedet til det som en gang, for Nikolaj som har der 6 kroner som egentlig tog deg i kommentarer på dette, så kan jeg... Nei, jeg vil egentlig også bare støtte meg litt på hva du har sagt også, fordi hvis du snakker om hvor vil Ukraina, så kan vi se på hva skjedde i Øst der vi var. Det var 40% valgoppslutning. Folk stemte på de som bestakte dem. Det var stort sett gamle Party of Regions-folk, oligarker, eller støttet av oligarker. Altså problemet var ikke så mye at folk bestakte, men at folk lot seg bestikke. For dem så hadde ikke så mye å si hvem som satt der, så lenge de fikk det de trengte. Og en issue med Ukraina er det dere sa tidligere, at det dreier seg rundt enkelte kandidater. Det er veldig få om noen i det som har noe partiprogram. Det dreier seg om hva de kan gjøre, eller hva den enkelte personen kan gjøre. Det er veldig blottet for program. Men bare spørsmålet om hvordan du snakket om det var litt oppe observert, og det som du observerte. Det er samme. Det var samme, ok. Og bare observert mer. Ja, det var langt. Ja, for det er nok ikke den tiden siden at det var et problem til kanskje valg. Så det er folk som har valgt å bli inntukket for å gå frem. Hvertfall jeg sa, men er det samme tendens som jeg skal ligge? Altså, det som er problemet er at det er ikke alt du ser, selv om du observerer valg som grunn som du kan. Og noen av de tingene vi snakker om her er det som du ikke ser så enkelt. Man har for eksempel da, måten man kan gjøre dette på er sånn carousel voting, at man på en måte man går inn med en stemme som er merket, legger den og tar den som man får som er blank ut, slik at man på en måte beviser at man brukte den stemmesedlingen som man fikk. Når man gikk inn, så tar den nye, friske stemmesedlingen vi da krysset av på samme måte, gitt en annen som gjentatt operasjonen. Det er en veldig kjent måte å gjennomspøre på en måte dette, disse betalte valgene på. Det er noe av det som er kanskje vanskeligst å oppdage når man er observatør, får man til det lokale, ikke journalat som de snakker om, og det er ikke så mye som de snakker om det. For det er jo sånn som ingenting skal skje. Og det er det som er problemet med noe av meningen om det å være valgene. Mange sånne ting er vanskelig å oppdage. Men altså det som er hovedoppsummeringen av det valget, og det var OSSEs vurdering, er at valgdemokratiet var veldig ordentlig. Det var svært demokratisk gjennomført da, så de mente da resultatet som var i tråd med folkeføringen. Og jeg tror vi kommer til å vise det som da på en måte er oppsummering av dette. Men altså, det finnes unntak på dette, og den utflytelse som en lykkelige og pengesterke mennesker har, kan også på en måte ha et skinn av å være korrekt. Også, men det kan ikke gjøre det handler jo om det samme, at når man er i et samfunn som er på en måte på randen, som mange deler av Ukraina er i dag, så blir på en måte den utflytelsen som disse rike menneskene har, om den er på en måte etablert på riktig eller uredelig vis, den gjør noe med den politiske landskapet også. Det er jo en ting i hvilken grad det er fritt og rettferdig, folk kan stemme, hvor det er fritt, hvilken grad folk kan stemme på hvem de vil. En annen sak er i hvilken grad pengemakt av i valget. Det er ikke bare i Ukraina, det er noe i mange land i den vestlige verden også, USA. Det er også konkludert med, jeg skal bare lese ett avsnitt fra konstitusjonen, hvis dere har det. The 26th of October, early parliamentary elections marked an important step in Ukraine's aspirations to consolidate democratic elections in line with its international commitments. There were many positive points to the process, such as an impartial and efficient central election commission, an amply contested election that offered voters real choice and a genuine respect for fundamental freedoms. A newly elected parliament should take the political responsibility to ensure that key reforms are passed to prevent certain bad practices noted in this statement from becoming entrenched. As well, grievances should be resolved with respect for the rule of law and to democratic institutions. In most of the country, election day proceeded calmly with few disturbances. Voting and counting were transparent and assessed positively overall. The early stages of the tabulation process were viewed more negatively by observers, with tensions in some cases. So, generelt positivt, steg i riktig retning, enkelt og greit. Det er på en måte hoveddommen.
Så det var lyst til å svare litt på et par spørsmål som ikke har blitt besvart. For til valgdeltakelsen så sa du noe din vei. Valgdeltakelsen på landsbasis var 52,5%. Litt grann ned fra forrige valg. Det var høyere i vest enn i øst. I regionen jeg var i sør, som er en av de fattigste regionene i Ukraina, så var den også veldig lav, rundt 40% bare. I enkelte valglokaler vi var, så var det ned i 30%. I forhold til, skal vi se, hva var det som var spørsmålet jeg fikk? Om økonomi eller andre ting var viktigst for folk i øst, er det vanskelig å si. Jeg har ikke sett noen meningsmålinger som har sagt hva har vært de viktigste sakene ved valget som gjør at folk stemte slik de gjorde. Slik vi ofte har i Norge og andre land, hvor folk spes som arrangerer de viktigste sakene. Det vi ble presentert for av OSSE var målinger generelt om holdninger folk har i øst og i vest. Og der var det klare forskjeller om at folk i vest ville ha demokrati, antikorrupsjon, markedsøkonomi, det vi oppfatter som moderne europeiske verdier. Mens på mange i øst så var det viktigere med kulturelle tradisjoner, den historiske tilknytningen til Russland, å beholde tradisjonelle familieverdier og andre ting. Så det helt klart at det kulturelle og holdningsmessige forskjeller mellom øst og vest. Men om det det viktigste, eller om økonomi det viktigste, det kan jeg ikke svare på. Rett og slett. Det har jeg ikke sett på tall på. Skal vi se, er det andre ting som ikke har blitt besvart, som de andre har stort sett snakket om. Så da hadde jeg bare lyst til å avslutte med, siden vi er på et fredsmøte, med et bilde. Jeg var på ferie i Irland. Dette er Irlands høyeste fjell. Og der var vi samtidig med en gruppe med folk fra Øst-Europa. Blant annet en ukrainsk og en russisk gjeng. Som var gode venner og gikk opp der sammen. Og det er egentlig bare for å illustrere at det er ikke nødvendigvis, sånn at alle russere og ukrainere må være fiender. På tross av det som skjer, og det var også det de sa. We aren't all bad people. Og det var lite der, og Latvier og masse andre østeuropeere der samtidig. Poenget er egentlig at det er ikke, som det ble sagt før, for et år siden var det få som kunne spå at dette ville skje. Det er ikke dyptgående etniske eller andre, det er ikke konflikter som er så dyptgående at de ikke hadde klart å ordne opp i det på fredelig demokratisk vis, hvis de ikke hadde blitt utsatt for press og aggresjon utenfra, slik jeg ser. Ja, det er masse konflikter, det er masse uenighet, det er en fundamental uenighet om hvilken vei landet skal gå. Men det er virkelig i mange andre land også. Og jeg tror at hadde de fått lov til å ordne opp selv, og hvis politikerne hadde vist fornuft og kompromissvilje, og lagt vekk tåpelige forslag som å fjerne språklov, som gir russisk status som offisielt språk i store områder, hvis man hadde desentralisert makt til regionene, så hadde det fantes masse mulige politiske løsninger som hadde tilfredsstilt et stort flertall. Nå er de samme løsningene fortsatt fornuftige, men nå er det mye vanskeligere å få til. Fordi man er i en situasjon med væpnet konflikt, hvor frontene har blitt tilspisset, og man mangler rett og slett den tilliten som skal fram, eller som skal til for å nå de fornuftige løsningene som man burde ha en sånn måte. Som de aller fleste har vært fornuftige, tenker jeg. Så lar det bilde henge. Jeg får tenkt at det som også er viktig å se utenfor Ukraina. Ukraina er jo det eneste som landet som på en måte mister et bit til Russland når de er en del av det gamle Sovjetunionen. Det samme skjedde med Moldova. Der har du Trump-gjester-republikken som ikke akkurat har den beste folkerettslige status. Du har noen tilsvarende i de delene som er kontrollert av Russland i Georgia. Kort og godt så opplever jeg at dette egentlig handler om hvor langt østover skal egentlig Vesten få lov å ekspandere, og hva mener Russland om at man på en måte nå begynner å få omvirkninger i det som er det området som en gang var det gjennom Sovjetunionen. Og da er på en måte Russlands svar, når de da ser at de ikke klarer å ta hele, og ta en bit for å gjøre det mulig for å bli denne mandat, og hvis de på en måte lager krøll på hjemmebane for dem ved å bruke hjelpes bosetninger som det aldri har vært i Sovjetunionen,
som ikke akkurat Stalin gjorde så mye for å gjøre mindre enn når han og andre russere ble å styrke disse områdene. Og den bakgrunnen, på en måte, synes jeg egentlig forteller hva som egentlig skjer. Men alt det som jeg mener å formidle til dere, om den utfordringen de Ukraina har når de skal gjennomstarte en nasjon som egentlig forsvant etter slaget av Poltava i 1709, det også på en måte en utfordring som en på en måte ikke får løst i en håndvending, men det ikke enklere å gjøre det når man har blitt utsatt for en person utenfra, som på en måte mer på å utvise alle disse utsetningene, og på en måte gjøre de mer uoverskillige enn det trenger å være. Bare si en ting her. Jeg skal først ikke si noen sitter i fredsrådets lokaler. Og jeg mener ikke et billig poeng ut av den krig som har vært her, som jeg tenker på, det flere tusen som synes mer enn de oppsettelte offisielle tall på 4000 for en treff. Men en ting som sikkert at en måte så tror jeg det lettere for Ukraina nå å finne en løsning, for nå vet de hva de ikke vil, og de vet mer om hva de vil. Nasjonen har blitt mye mer samlet av dette, sånn. Likten kanskje spriker litt mer før. Ja, vi egentlig for meg å få bort. Jeg har ikke kommet litt av en ros, jeg er litt utfaller her, da de gamle bildene i nærheten av området. Men samtidig er jeg også leder for en forsvarsforening i Norge, i lokalen. Honnør for dette arrangementet, det veldig interessant. Det åpne vinduer, og jeg har fått en bedre forståelse av tingene tilsomt, spesielt talset, synes jeg var veldig nyttig. Men nå går jeg jo selvfølgelig klipper med andre Eitanomåpens arrangement. Så det synes jeg er veldig interessant. Det har vært interessant med denne revyen fra Ukraina også. Men så synes jeg at det er sånn at alle lurer på hvordan vil dette her gå. Det er vi alle sammen ikke lurer på. Vil dette her ikke få mer ufred i vår verden selv? Og vi håper selvfølgelig ikke vi får det. Og vi må på en måte agere slik at vi ikke trygger over, for det veldig viktig. Men jeg har lyst til å knytte en liten ting til, som har med økonomi å gjøre, fordi det økonomiske systemet, altså man tenker det en sånn kvernstein som går, og når den først går, så er den innmari vanskelig å stanse. Og vi ser i dag at i Russland så sendes det vestlige valuta for økende pris på svartebørs. Det betyr egentlig at kursen på russiske rubler, den egentlig i markedet fallende, mens russerne gjør dramatiske støttekjøp ved å kjøpe rubler og selge dollar. De har jo da import, altså russerne tjener jo dollar for dollar, olje gjøres opp til dollar. Så de gjør støttekjøp da, for å øke eksporten til rubler, samtidig som de også har brukt for å selge og kjøpe dollar, så de møter seg selv i døren hver eneste dag. Så jeg tror at når vi kontrollerer det av oss på fremtiden der som kjører bil i 60 km bakover med bil for øya, men du hamner i grøftet nesten uansett. Men jeg tror at når vi kontrollerer oss selv med et godt nyttår, så sitter russerne med et kjempeøkonomisk problem. Putin sitter med et stort økonomisk problem i Russland. Han greier ikke å levere økonomi lenger. Det tror jeg. Kanskje det kan være begynnelsen som endrer i Russlands engasjement i Ukraina. Takk. Ja, det er hyggelig å føle oss. Vi synes det var nødvendig å ta debatten.